Om kort tid går grunnleggerne av genren black metal på scenen I Oslo under den verdenskjente Inferno-festivalen. Vi møtte et av bandmedlemmene tidligere I dag. Ja, jeg heter altså Jørn Stubberud og bassist I bandet Mayhem. Men det har blitt satt I et bås som heter black metal, og vi ganske komfortable med å være der. I kveld spiller bandet som grunnla sjangeren black metal på Inferno-festivalen. Ja, det riktige jo selvfølgelig Inferno. Inferno, ja, sorry. Fordi at 80% av de folka som her fra utlandet. Den verdenskjente metalfestivalen har vært arrangert I Oslo siden 2001. Det har blitt en sånn pilgrimsmekka for black metal fansen å komme hit. Her The Bad Boy. Litt sånn pedaler. Black metal-veteranene har holdt på siden 1984 og har ikke tenkt å gi seg. Må jeg? Det skjønt, du har gått med en bak. Ja, han snakker går med det. Ja, ja. Vi går inn I altså vårt 38. År nå. Da vet du at du I Norge, når du har vafler på backstage. Jeg satser på å henge ut The Bitter End, som Stones-gutta. Den var jo håpet på I 52 år nå. Og da det vel håp for også.